Ja, ok. Da sitter vi oss klar i lobbyen. Hvis du vil ha noen innledende ord, så gir jeg videre til han. Ok. Jeg vet ikke om dere ser det, men klokka den er 3 på natta. Vi skal ut, vi skal legge litt claymores, vi skal legge litt snor som hyler hvis det kjører noen her. Og så skal vi legge litt slagplan, og klokka 4:30, tentativt, skal vi da begynne å slåss. We're gonna take some fucking souls. It's about deploying the claymore. Ok, lever dere? To pappa er frem på her, vi skal ut. Ja, men så kan dere støtte bil. Ja. Faen, det er bra det. Hei, det var... Opp dit? Ja. Da skulle jeg gjerne se et ordentlig opp der. Hva? Nei, du gir ikke opp. Får du opp, da kan du bare sparke den her. Nei. Trenger du? Det gir jeg. Nummer 2 er i andre, nummer 1 er i andre etasje, og nummer 2 i første etasje. 2 er 1 og 1 2? Ja. De flytter da. De bytter rommet hele tiden. Å, det er jævlig bra stemning her. Hvordan stemning da? Det sier vel sitt, gjør det ikke det? Jeg vil bare medføre at Skodjer ser ut som en jævlig idiot. Frøten har dunket brunkrem dagen før felt. Ser helt jævlig ut. Ser ut som en jævla, at da faen jeg sminker dere nå, at da faen jeg. Takk for meg. Bra prøvelse. 60 kilo i tredje linje. Oi. Hva er det her for noe? Oi. Det er morder. Oppi. Har du noen ord for øvelsen, eller? Ja. Noen innledende tanker? Bare skape en fin indre følelse, mestringsfølelse, finne ut hva som stemmer, og se hvordan helheten kommer sammen i en tropp og samarbeid godt da. Så det er egentlig å være den beste troppen, vinne kampene. Og ja, finne en fin balanse mellom hvordan man skal finne balanse mellom grunnpunkter og høydefarten, mellom overpunkter og høyden, kjenner dere? Kom an, gutter, kom an! Krampe! Jeg har bare strekt ut da. Jeg har jo såret meg en krampe. Yeah.
Sigmund-rapport. Ah, mot oss. Er det en ugga-bugga, snugga? Selv om du ser vid vinkel sånn jævlig kjeit. Miau! Det er jævlig kjeit, da. Ja. Men takk.
A few moments later. Claymore.